Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne informasjonsfilmen for uke 14 i IKT PedMook. Og vi har som sagt kommet fram til uke 14, og denne uka så er det modulen vurdering for læring og digitale tester som står på planen. Men først litt informasjon om dette har skjedd så langt. Denne uka har 196 av dere fått en tilbakemelding med godkjent peer review-oppgave i forhold til digital dømmekraft-oppgaven deres. Det dere kanskje ikke er klar over, det er at vi har vært inne og gitt videofeedback på alle oppgavene, både på oppgaven og på tilbakemeldingene. Så gå inn i kommentarfeltet i Canvas, og der kan du se vår videofeedback, den oppfordrer deg til å ta en titt på. Men nå er det faktisk din tur. Nå har du sett hvordan det går an å gi videofeedback. Nå er det din tur til å forsøke. I denne modulen som vi jobber med nå, vurdering for læring og digitale tester, der er det også en peer review-oppgave. Og innen 15. april skal du ha levert den oppgaven inn i Canvas. Og så er det uka etterpå, altså før 22. april, da skal du vært inne og gitt en videofeedback på to studenters arbeider, som du fordelt automatisk gjennom Canvas. Mange synes nå dette kan være veldig skummelt, men det er en stor læring i å prøve å utfordre deg selv og se på denne vurderingsformen som vi har veldig stor tro på. Så er det mange av dere som har sagt til oss at dere synes det er litt rart at vi ikke har gitt tilbakemelding på eksamenskarakteren deres i sammensatte tekster. Og jeg må jo si, vi møter oss veldig i døra. Her har vi en modul som heter vurdering for læring, og så gir vi dere ikke formativ tilbakemelding på oppgavene. Dette skyldes rett og slett at prosedyren på Høgskolen i Østfold, og sannsynligvis på de aller fleste andre universiteter og høgskoler i Norge, er at man gir ikke formativ tilbakemelding på eksamensoppgaver. Den er i seg selv summativt. Og det er ganske mye som er formelt i forhold til dette med eksamen. Og det har en del strukturer, og så er det selvfølgelig noe dette rett og slett med ressurser i forhold til å gi disse tilbakemeldingene. Vi har sjekket opp, og det er altså ingen andre studier, så vidt vi vet, på Høgskolen i Østfold som gir tilbakemeldinger. Men vi skal gå i dialog med eksamenskontoret, se hva vi har lov til, hva vi ikke har lov til, og så skal vi se om vi klarer å bli bedre på det innenfor hva vi har lov til når vi skal gi dere tilbakemelding på neste eksamen i Flip Classroom. Og apropos det, eksamen i Flip Classroom og videobasert undervisning, den ligger jo allerede ute, og erfaring fra den forrige eksamen, sammensatte tekster, er jo at det lønner seg å jobbe med eksamensoppgaven over tid. Og det er nok lurt nå allerede å begynne å titte litt på eksamensoppgaven og tenke litt på hva er det jeg skal lage et Flip Classroom undervisningsopplegg knyttet til. Alt ligger ute. Så har det også kommet en del spørsmål på diskusjonsforumet om at enkelte moduler burde ligge foran andre. Og sånn vil det alltid være. Vi har gjort en stor vurdering, og mange av dere vil nok oppdage nå at selv om vi har sagt det tidligere at det kan være lurt å titte på modul 7, så vil dere se at dere hadde hatt nytte av innholdet i modul 7 mye tidligere i studiet, og kanskje spesielt på eksamen i sammensatte tekster. Men vi har gjort en vurdering og sier at det er såpass viktig at dere ikke får begge eksamene samtidig. Så har vi gjort en veldig vurdering i forhold til hvilke moduler vi syns bør ligge i hvilken rekkefølge, men det er selvfølgelig alltid en utgangspunkt for diskusjon som dere kan komme tilbake til eventuelt i studentevalueringen deres. Til slutt så skal jeg henlede oppmerksomheten mot at også modulen heter vurdering for læring og digitale tester. I disse kortversjonene så kommer ofte ikke det med. Og dere har også en egen oppgave i digitale tester. I semesterplanen så står det at den skal leveres 8. april. En del av dere har bedt om utsettelse, og vi har diskutert blant faglærerne at det synes vi er helt all right, at den fristen utsettes, og vi utsetter den da rett og slett til 25. mai som alt annet skal leveres for denne oppgaven knyttet til digitale tester i modulen vurdering for læring og digitale tester. Men det er jo helt klart en anbefaling å gjøre den oppgaven samtidig som du jobber med modulen.
Da nærmer vi oss slutten, men ikke helt, av studiet. Vi ønsker deg lykke til videre, og så kommer vi tilbake om ikke alt for lenge. Lykke til!